Våre lørdagsgjester denne uka poptrioen Shatoo, som I det siste har hatt voldsom framgang på norsktoppen. Jeg lurer på hvorfor dere holder en presskonferanse. Det jo mange grunner til det, men akkurat I dette tilfellet så jo Shatoo en helt ny gruppe. Så det skal liksom bli den nye aha? Nei, det tror jeg ikke det skal bli, for det finnes egentlig bare ett aha, og det må få være det de hjelper med. Går du opp på presskonferanser? Ja, når det får innkallelse, så må man jo gå for å følge med på hva som skjer. Nå har du hørt musikken til Shatoo, hva synes du om den? Ja, jeg hørte den først på norsktoppen, og så ble jeg litt nysgjerrig, og så tenkte jeg at det her må jeg finne ut av. Og det fenger jo veldig bra til å begynne med. Hva tror du om den gruppen her da? Jeg vet ikke, jeg har bare hørt singelen så langt, så jeg kan ikke si så veldig mye. Jeg ble ikke så voldsomt imponert over denne singelen, men alle sier at det skal være så bra, så jeg venter spent til jeg får høre plata. Nå vet jeg at det mange jenter som kjempemisunnelige, for her sitter vi nemlig med Shatoo. Og Shatoo består av Karl Markussen, 17 år, Øyvind Håvik, 17 år, og Dag Brandt, 15. Hvordan opplever dere å bli så populær på så kort tid? Populær jo dine ord, men vi synes det veldig gøy. Da. Det har gått så bra som det har gjort. Vi har merket selv fått veldig god respons da, overalt, og det synes jeg veldig gøy. Men hadde dere ventet å ligge på norsktoppen med Overlord så lenge som dere har gjort? Veldig glad for at vi har ligget der så lenge. Vi har ligget der I 6 uker nå, det vel? Det 7. 7, ja. Jeg kan se. Men vi synes det helt flott at alle ringer inn og stemmer. Og Hvorfor hadde dere ikke regnet med det? Nei, det jo ingen som har ligget så lenge før. Så det jo bare helt fantastisk. Dag, det du som lager musikken. Hvordan går du frem når du lager den? Ja, på denne hjelpen vår, da, som nye hjelpen vår, der det ganske mange forskjellige låter. Og for eksempel ta Overload, den jo, den handler om dette her å tørre å være den du da. Og tørre å si, nei, når det noe du ikke vil. Så det vel følelser og sånt som kommer I tekstene da. Sammen, musikken med på å fylle ut det hele med stemninger og alt. Tenker du at du skal lage musikken, sånn type musikk som populær I dag? Det klart man må vel ta noen hensyn til hva slags tid man I, men det klart musikken, det først og fremst noe som kommer innenfra. Men man blir jo alltid inspirert av et eller annet, det klart. Så du har budskap med alle sangene dine? Budskap kanskje litt pretensiøst ord, men det klart alle sanger har sin mening. Alle tekster har sin mening. Dere får sikkert ganske mye, mange fanbrev, da. Ikke det mest jenter som skriver her? I hvert fall, da får du lov å få et brev selv. Takk skal du ha. Skal jeg åpne nå? Det får du bestemme selv. Dette fra Gunn Hansen, som bor på Helle. Hei, Gunn. I en popgruppe så det alltid en som skiller seg ut og blir forfulgt av pressen. Eller, liksom sånn. Hvordan har dette skjedd med dere, eller? Nei, vi har ikke følt noe som vi føler at vi opptrer alle tre sammen hele tiden. Da. Vi prøver å være sammen så mye som mulig. Og vi jo like mye Shatoo alle sammen. Jeg synes dere skulle ta en liten prat med han her. Han heter Lars Høl, og så han manager for Shatoo. Men hvordan blir det markedsført da? Min oppgave jo å hjelpe til å gjøre gruppen tilgjengelig, kan du si. Mm. Knytte kontakt, for eksempel. I det der praktiske ting rundt en TV-opptreden som dette, for eksempel. Være en medhjelper, fordi i og med at Shatoo tre unge gutter, så, som da også går på skolen, så det klart at de trenger hjelp. På hitlistene I USA og sånn, der kjøper man seg en, betaler flere millioner for å komme på av de 10 beste eller sånn. Ja. Popbransjen I Norge, den helt renslig den veien? Ja, det vil jeg påstå. For det første det jo ikke, jeg tror nok ikke det gjengs det du sier om USA heller, men det foregår nok. Men jeg tror vi har et helt annet marked I norsk platebransje. Det veldig små forhold I sammenlignet med USA for eksempel. Mm. Og noe sånt vil ikke nytte. Det bare snakk om å være medhjelper, klart. Det da viktig også å få med på Blikkbåx?
Ja, det er viktig. Det er både jeg og Shatoo tror jeg veldig glad for å få være her, for det klart at det vel veldig få som egentlig kjenner ansiktene på Shatoo. Veldig mange kjenner Overload og jeg tror Storyhjelpen, men hvem de liksom? Det tror jeg kanskje har vært et problem til nå. Ja, hva skal dere spille for oss nå? Jo, nå skal vi spille en sang fra den nye hjelpen vår, A True Story, og sangen den heter Danger Town.